Det var ingen som visste hva det var. En stewardess, vi hadde aldri hørt om det. Så begynte jeg å fly 1. april 1946. Jeg gleder meg hver eneste dag. Jeg synes det var så utrolig morsomt. Det er aldri 2 dager som er like. Du skal hele tiden improvisere, og det synes jeg er veldig, veldig moro. Ta vare på folk. Og så lærte jeg ikke å bli så redd. Jo, jeg satt på kontoret, var ansatt i Storebrand. Og så sier hun, har ikke du lyst til å bli stewardess? Stewardess, hva er det for noe? Det har jeg aldri hørt om. Jo, da kan vi fly sammen. Vi kan komme til Paris sammen, til Rom. Og så tenkte jeg, ja, det hørtes så morsomt ut. Ja, da legger jeg inn en ansøkning, sa hun. Et par dager senere så ringte de og spurte om jeg ville komme til intervjuet neste morgen klokken 9. Det var ca. 600 som hadde søkt, og så skulle de ha 12. Vi måtte være maks 1,68, og vi måtte ikke veie mer enn 58, det var maks. Og så sa de at ja, nå skulle de ha en språktest. Vi skulle kunne konversere på tysk og fransk. Jeg må jo lære meg noen setninger mens jeg sitter her, som jeg kan briljere med. Ich verstehe Deutsch, aber ich spreche nicht Deutsch. Og på fransk, voudrais-vous bien une tasse de café? Jeg tenkte det var det jeg kan si. Så måtte vi stå med armene ut sånn, og så måtte vi sette det ene kneet oppå det andre kneet, sånn med foten oppå kneet, og så måtte vi peke på nesen sånn, og nesen sånn. Og da gled jeg gjennom. Hvor mange vi var, det vet jeg ikke, men det var 3 intervjuer. Et hvor vi satt 1 mot 1, og så var det språktest, og så var det en gruppetest. Dere hadde ikke den legeprøven som vi hadde. Nei, den hadde vi nok ikke. Vi hadde en mer modifisert en. Første gang i luften. Oi, ja, da var jeg så syk. Vi måtte jo fly under skyene, vi kunne ikke fly over 10 000 fot. Men det gikk bra fordi at jeg hadde en bror, og han ga meg noen piller. Og de pillene gjorde at jeg ble aldri syk mer. Vi fikk jo skreddersydde uniformer, og ingen kunne ha hår som var lenger enn at det nådde kraven. Det er jo noen ting man ikke vil tatoveringer, det må man dekke til hvis man har, men ellers så kommer man vel gjennom med det meste. Forskjellen på deg og meg er vel det at den gangen så fikk jo dere oppleve veldig mye mer når dere kom frem til steder enn det vi gjør, for vi snur jo og reiser hjem igjen, så du har jo på en måte opplevd. Ja, vi hadde greit, og så fikk vi jo se veldig mye av ødeleggelsene efter krigen. Det var jo ganske så spennende når du kom ned til Frankfurt eller til Hamburg. Hvordan du traff din mann? Ja, det må jo ha vært i luften. Det må jo det. Vi var jo 12 stykker, hvorav 8 av oss giftet seg med kapteiner. Ja. Jeg tror bare jeg er den eneste som er i live. Det er litt kjedelig. Det er veldig kjedelig. Hva er dette for noe? Det er en flydagbok som vi måtte skrive inn hver flight vi hadde hatt, hvilken maskin vi hadde fløyet med, hvilken dato det var, rutenummeret og navnet på kapteinen. Og så måtte vi få det attestert 1 gang i måneden. Det var et must. Men hvorfor vi måtte gjøre det, det skjønte jeg aldri. Det var vel velstående passasjerer dere hadde med, det var vel ikke sånn som i dag? Ja. Det var jo stort sett high society. Alle var nydelig antrukket, og det var ikke snakk om å komme i jeans eller tykke sko og sånn. Det var jo noe veldig stort da, fordi at Churchill skulle komme til Norge. Og jeg var jo da så heldig at jeg var en av de 3 vertinnene som sto der. Da. Jeg fikk jo se veldig mye og lære veldig mye da. Jeg visste ikke hva det innebar. Det gjorde jeg ikke. Jeg kjente jo ingen som fløy, og det eneste jeg hadde sett fly, det var på himmelen. Men det ble jo en fantastisk morsom tid da.